Herre president, jeg har lyst til å takke interpellantene også, det er en viktig debatt han reiser. Jeg har også lyst til å takke statsråden som etter anmodning fra Høyre kom til Stortinget før i dag og holdt en redegjørelse. Det var nyttig. Men president, når en lytter til statsråd Kleppa, så kan en få inntrykk av at alle andre har gjort feil, bare ikke denne regjeringen. Til tross for at de nå har styrt i 5 år. Jeg må nok si at dette er det hovedinntrykket som sitter igjen etter dagen, president. Så bruker man da mye referanser, både fra statsråden og andre talere fra posisjonen, på budsjettall og viser til hvor flink man er. Men jeg tror at hvis jeg hadde minnet den tidligere statsråd Kleppa på hennes budsjetter i Bondevik 1, Arbeiderpartirepresentantene i Stoltenberg 1, så ville de fort oppdaget at de budsjettallene lå lavere enn Bondevik 2. Sånn har det nemlig alltid vært. Derfor er det galt å sammenligne budsjett for budsjett uten å legge inn sterk prisvekst og utviklingen for øvrig. Og den har vært enorm. Men la gå med det, president. Satsingen på jernbane har vært på lavbluss i mange år, inklusive under denne regjeringen. Denne regjeringen sier de bruker mer penger, men problemet er jo at man løser ikke problemene. Togene står, og nye planer realiseres håpløst gammeldags, vil jeg si. Man er ikke villig til å ta i bruk nye organisasjons- og finansieringsløsninger som prosjektfinansiering og OPS. Andre land, president, også våre naboland, gjør dette helt annerledes. Store prosjekt, Botniabanen, Øresund, Storebælt, Femarbælt, ja, det er prosjektfinansiering, slik det står i Soria Moria-erklæringen. Egne selskapsorganisasjoner med selvstendige selskaper, mulighet for låneopptak og kontinuerlig utbygging. Vi er ikke fremmed for oss i Norge heller. Vi løste både Gardermobanen, vi løste Gardermoen-utbyggingen på samme måte. Her i Norge så gjør regjeringen altså det motsatte. Vestkorridoren, som flere har nevnt i dag, tar nesten 10 år å bygge. Kommer til å koste 2 milliarder mer enn forutsatt, enn det som var nødvendig, i henhold til tall fra Jernbaneverket. Vedlikeholdsetterslepet, president, det er vi alle enige om. Men Høyre sitt forslag om et fond på 50 milliarder for å ta igjen dette enorme etterslepet, ja, det vil ikke regjeringen støtte. Regjeringen gjør dessverre viktige moderniseringsreformer som prosjektfinansiering, organisering og, jeg vil også ta med OPS, til et ideologisk spørsmål. Og det synes jeg er veldig synd, for det stopper utviklingen helt unødvendig. Og dette er til tross for at situasjonen er blitt ganske prekær. De store investeringsoppgavene som står foran oss, ja, de krever rett og slett at vi legger gammelt ideologisk tankegods på hylla og tar i bruk nye verktøy, slik at vi får en moderne jernbane på halve tiden faktisk, enn det regjeringen legger opp til. President, bare la det være sagt fra denne talerstol nok en gang. Høyre mener at et moderne intercity-tilbud skal på plass, både rundt denne byen og rundt andre storbyer i Norge, før vi realiserer et høyhastighetstilbud. Men det må være mulig å tenke lenger enn én valgperiode fram, parallelt med dette å planlegge for et moderne og helhetlig jernbanenett som virkelig kan gi oss svar på miljøutfordringene, men også viktige utfordringer for nye generasjoners arbeidsliv, næringsliv og de mobilitetskrav som kommer. Det er 100 år siden nå, president, Bergensbanen står ferdig. 40 år etter storsatsing på jernbane startet i Norge. Nå er det tid for en markant fornyelse, og dermed har høyhastighetsutredningen sin berettigelse.